Her er et nytt eksempel der vi skal gå gjennom hvordan rekkefølge vi regner disse oppgavene i. Igjen, her oppe står kokeboka vår. 1 regner ut parentesene, 2 regner ut potensene, 3 ganging og deling, 4 pluss og minus. Vi ser inni dette stykket at vi har et gangestykke der, vi har en potens her, vi har et delestykke der. Ok, vi har ingen parenteser i stykket, dermed så hopper vi over punkt 1 i kokeboka. Og så går vi rett ned til punkt 2, regne ut potensen. Det betyr at alt det andre skal stå, det er kun potensen i dette stykket som skal regnes ut. Og potensen i stykket er her 2 opphøyd i tredje. Og 2 opphøyd i tredje, det er det samme som 2 ganger 2 ganger 2. 2 ganger 2 ganger 2 er lik 8. Så bytter vi ut potensen med 8. Alt det andre i oppgaven lar vi stå nøyaktig sånn som det står i utgangspunktet. Da har vi altså gjort oss ferdig med punkt 2 i kokeboka, så går vi til punkt 3, ganging og deling. I dette stykket så har vi et gangestykke der, og vi har et delestykke der. Og det er disse to vi nå skal behandle. Da begynner vi med gangestykket. 2 ganger 3 er det samme som 6. Bytt ut 2 ganger 3 med 6. 8 lar vi stå. Minus lar vi stå. Og så har vi et delestykke her. 6 delt på 3. 6 kroner delt på 3 personer. Da får de altså 2 kroner hver. Bytter vi ut 6 delt på 3 med 2. Og så lar vi plusstegnet stå. Og 2-tallet der står. Og likhetstegnet står. Ja vel, da har vi altså gjort oss ferdig med punkt 3 i kokeboka vår. Ganging og deling. Og da har vi kun punkt 4, som er pluss og minus igjen. 6 pluss 8 er lik 14. 14 minus 2 er lik 12. Og 12 pluss 2 er lik 14. Dermed har vi fått et svar vi kan se oss fornøyd med.